small mistakes that have no consequences. We're talking about the big things, like constantly speeding, continuously going under the knife, going into debt repeatedly. That's when you need somebody to step in and shake you up. That somebody today is me. Vi har ikke mer mat. Wake-up call that they so desperately need. Now we're going to start with Jessica. I didn't say she was going 60. I said she's been pulled over 60 times. I think she's watched this tape. I'm going to make one thing clear. Vi har ikke mer penger heller. Mamma. Kjøp med deg en six-pack også, Astrid! Something else. But look, do you know when I was just talking to Loretta, I said you need to deal with psychological issues psychologically. Du mamma, kan jeg få litt penger til noe jeg ønsker meg? Mena? Bare 200 kroner. Astrid, du har jo alt du trenger her. Hei, jeg heter Astrid, og jeg lurer på å trenger hjelp til noe. Hva skal jeg gjøre støvsugging? Meg eller større? Hei, jeg heter Astrid, og jeg lurer på å trenger noe hjelp. Rundt 9.
Hvor du, min gamle venn? Hvor det stedet hvor vi vokste opp? Og alt var kun idyll. Et minutt var visst min skyld. For en snobb så jeg utenfor, men andre applauderer når jeg viser litt av det jeg kan. Nei, de ingen hindring, jeg en overprisbutikking, bare dråper i uklart vann.